Vi trenger å catche opp litt. Det blir deilig. Så når du så viser klokka et lav treningsevne i dag. Hadde kanskje tenkt å ro litt eller noe sånt på kvisten, men kanskje jeg heller bare skal gå med en tur. Ja, vi får se. Så det er faktisk møte Sølve 9:30 for å ta bastu. Det blir superdig. Nydelig torsdag. Kaffen, og så skal jeg lage litt bananpannekaker. Kle på mini. Ja, klassisk morgen egentlig. Deilig. Har ikke sovet så godt, men det har jeg på en måte blitt nesten immun mot, skjønner du? Det er helt rart. Det stopper sjelden meg. Nesten litt sånn skummelt. At man etter hvert kanskje bare begynner å gå litt sånn på autopilot, uavhengig av søvnen. Det må man jo ikke gjøre. Da synes jeg den her er litt ordentlig å ha. For sånn som i dag så kunne jeg gønna på. Og vært sånn, ja, jeg føler meg trøtt, men det er bare huet. Men det er jo ofte litt i kroppen også, ikke sant? Og når da den sier sånn, du, kanskje du skal ta litt piano, så er jeg sånn, ok, det blir sjelden da. Det skjønner du. Forresten, nå skal vi snart starte å pusse opp her. Dette blir potensielt siste gang dere ser stua og huset, sånn når det ser sånn ut. Her skal vi mest sannsynlig flislegge litt. Kanskje bytte ut den vifta der. Kanskje flislegge peisen også. Jeg får altså hjelp av en gang som heter Katrine Moserud. Studio Moserud på Instagram. Sjukt flink dame, så det er hun som kommer opp med alle disse ideene. Jeg har jo ikke peiling i det hele tatt. Ikke sånn stor interesse heller, men jeg merker på at jeg vil ha det litt mer meg rundt meg, og jeg vil ha det lyst rundt meg, så det er liksom essensen i dette her. Vi vurderer å bygge en litt sånn ekstra bred sittebenk der. Tenk stig, da kan man sitte her og se ut på naboene. Naboene bare, faen. Neida. Ja, sittebenk, og så ny lampe her, og nye stoler til det bordet ettersom vi får den sittebenken. Og ettersom disse har blitt ganske slitne fra Home & Cottage. Ræv kvalitet. Vi velger den midterste malingen her. Den heter kalk. Her har vi stua. I går kom det noen og hentet sofaen. Ja, så ny sofa der. Den kommer denne uka her. Det skal males denne uka her. Ja, og et eller annet skal skje i det hjørnet der. Mye spennende. Sånn den her. Jeg har ikke peiling. Den anderte jeg i går, så var jeg sånn, denne er vel fin. Litt sånn påskete. Eller en støgg. Jeg har ikke begrep. Nå har disse visna også. Det var ikke så rart da, for de var litt slitne. Det var blomster som kjæresten min hadde kjøpt. Og så jeg da en sånn type sånn kreasjon hos svigermor, så var jeg sånn, det var fint. Når jeg lagde det, så ble det bare ganske rart. Vi prøver da. Vi prøver. Jeg gleder meg nå bare til å få det. Ja, essensen er litt mer meg her hjemme. Når jeg flyttet hjem for 7 år siden, så var jeg sånn, åh, samme. Jeg er litt sånn fortsatt, men det er mest noe av det mørke som jeg føler at man går bort, og da kan man gjøre en del ting i samme slengen. Er så deilig å få hjelp. Det er litt som den liksom, prosessen å få hjelp til trening. Du har litt begrep, men du trenger å outsource det. Exakt samme med interiør. Koster litt, men det er det faktisk verdt. Ja. Selv i disse tider hvor alt er så jækla dyrt. Altså, insane. Nå lager vi pancakes og får Sylvester på skolen, holdt jeg på å si. Vi er heldigvis ikke der. Kindergarten! Tell me something, tell me something I haven't heard before. Cause I'm restless and I'm dying to know more. Show me something, show me something before. Cause I'm tired of the same boats, the same shore. It's time, my friend, to leave this hell behind us. We got everything we need to make a change. I can't keep pretending I'm right where I wanna be. I'm hopelessly in need of better days. Cause I'm hva som jeg trodde, fikk litt
dårlig tid på slutten her. Jeg løp hjemom etter den nydelige turen min. Altså, det så digg. Hentet skiftetøy, sekken, kastet i meg frokosten som jeg hadde klar. Noe omelett og noe skinka og greier. Og nå skal jeg lete det sølve. Fordi vi skal som sagt ta bastu. Skikkelig sånn recreational day dette her. Nydelig. Se på den lille skatten jeg fant som lå slang i elvebredden her. Er du klar for bastu og badings? Nei. Ikke? Dette er første gangen i hele mitt liv at jeg på denne trenden med bastu som alle skal gjøre. Og du kommer ikke til å få meg til å bade. Har du aldri gjort det før? Altså jeg sitter i vanlig kul bastu inndørs hvor ting er fin. Ja, ja, ja. Her er det, det lukter mikropenis langt vei. Ja, det gjør det. Så du har det er ikke sånn på The Well hvor jeg var her om dagen, hvor penisene bare slang ut trynet ditt. Ja. Yes. Lang historie. Ok. Det her er mye bedre. Men ok, så du skal ikke bade? Nei. Mm. Hvorfor? Jeg bader jo knapt på sommeren. Ja, vi får se på det da. Dette handler om mental styrke. Så du må utfordre oss i det våte element. Yes, man. Blir deilig. Oh. Se, der. Der ligger den. Der ligger den og blomster lille bua. Ja. Så det er litt vanskelig å filme når man her og gjør bastu, men we are doing it. Ok, jeg skal være nede i 2 minutter. Så må du helt ned til halsen med... Nei, du må helt ned til halsen. Ok. Det sier Dr. Torkil. Ok. Dette anbefaler jeg til alle. Ja! Dette også anbefaler syden. Jeg liker at jeg syter over at jeg skal filme deg 2 minutter, mens du skal være under vann i 2 minutter. Ja, men det er legit, det. Ok, da tar jeg flere angle. Taking the tour. Det som er, altså Sølve skal få lov til å si noe om det etterpå, fordi det er jo jævlig, men så er det så godt også. Det er liksom som med trening. Jeg tror at vi som driver dette her, vi blir liksom avhengig av å gjøre noe hardt for å nyte følelsen etterpå. Ja. Det er også grunnen til at jeg trenger å trene på ferie. Jeg finner ikke roa i meg hvis jeg ikke har gjort noe som jeg kan bryne meg litt på først. Er man skadet da? Kan jeg svare til kamera? Ja. Jeg vil gjerne spille inn at det er fullt mulig å være treningsperson og ikke ha behov for å gjøre noe hardt eller noe som utfordrer deg. Får du meg til å virke som en fanatisk kjørelse? Nei, du er bare en annen type enn meg. Ja, så her har vi 2 forskjellige folk. Vi liker å jobbe med trening begge to, elsker å trene, men jeg liker komfort, liker ikke å pushe meg. Pia? Men er jeg en litt spesiell type sånn sett? Nei, det er jo mange som jeg ser på alle disse idiotene som har skrivet bøker om å ha det helt jævlig en uke og sånn. Ikke sant? Det er meg og Bertrand. Hobby-mentaltrener. Det er sånn helvetesuka. Trenger ikke noen bachelor i psykologi for å lære folk å bli mental. Nei, det trenger du ikke. Du trenger brevkurs. Tanne, er du ferdig snart, eller? Det er 40 sekunder igjen. Jeg går på innsida her og filmer deg, jeg. For det nå kjenner jeg. Nå er det greit. Ja. Altså, hva hadde du gjort hvis jeg bare gikk så sjukt på trynet der? Ok, Sølvis, hva er dommen? Hva vurderer vi på? Dine faktorer. Hva syns du om det vi har gjort nå? Jeg syns først at det var veldig varmt, på grensen til ubehagelig varmt. Og så gjorde jeg den feilen at jeg ikke badet. Mm. Jeg gikk bare ut og kjørte meg. Og så... Ja, du sa det jo på kamera, Sølve skulle ikke bade. Skulle ikke bade. Men neste gang så ble jeg så varm, så badet jeg og gikk opp igjen, og da ble det den. Mm. Så ja, nå har jeg badet 5 ganger. Mm. 5 ganger. Jeg gir opplevelsen på en skala fra 1 til 10. 8. Og bruke tiden? Fordi at det var jævlig kaldt å bade. Og jævlig varmt i bastua. Mm. Og jeg er på en måte også en sånn person som aldri gir full pott. Nei, da skal det være jævlig. Det er forbedringspotensialet. Så selskapet, det er de 2 siste. Og nå skal vi gå og spise lunsj på et deilig sted her i Drammen. Small city thinking, I get why you left. Small-minded people sure know how to drink. I came to the party, I laughed at the jokes you made. I wish that I hadn't, 'cause now the joke's on me. Now you are
det var en nydelig lunsj. Nå må du si ha det til vloggen, Sølve. Ha det, vloggen! Jeg vet ikke når dere ses igjen. Det sånn vårt vennskap her. Det en overraskelse når vi vet det. Vi har hengt og hygget oss, men husker at vi to vi skal treningsreise sammen i september. Det ser litt om hvor mye annonsering vi har gjort for den. Men jeg vil bare si det kommer til å bli dritbra, og det allerede det folk boka, og vi lover å legge ut litt mer informasjon om den. Det september, ikke sant? Jeg tror ikke. Ok, det ligger på pia.no, eventer og treningsreiser, så ligger den. Ja. Ok, takk for deg. Hei. Det var jo nydelig her I Oslo også. Helt fantastisk faktisk. Kjøpte meg litt av sånn koffeinfri kaffe. Nå hører jeg at det blåser. Jeg tror jeg venter på å snakke med deg til jeg kom meg inn. Men altså, jeg føler at jeg svever. Jeg så glad. Det må ha vært kombon av Sølve, bastu, sol. Åh, helt nydelig. Så nå vi I Oslo I Nydalen. Jeg skal spille en podd med Silje. Jeg har jo egentlig en praktikant om dagen, så hun skulle vært der, men hun hadde andre ting å gjøre. Altså for meg da. I'm flying solo, which I'm pretty darn used to. That's how I like it. Det hyggelig med selskap også. Så en god kombo av begge deler, det liker jeg godt. La oss komme oss inn, så vi slipper denne vinden. Sol! Silje måtte fikse noe med PC-en sin, så da skal jeg sitte og svare litt kunder. Det betyr det som store caps-dagen I dag, men det jo helt genialt. Nå har han det lange håret, og bare kunne ta på seg en caps. Hva synes du da om extensions da? Kommenter gjerne under. Jeg synes det litt lol at jeg har extensions, men samtidig synes jeg det fint. Og selv om jeg ser litt kiosket ut her jeg går, ser som Lars Månsen med leggvormere og uten sminke, så ser man som en feminine fortsatt fordi man har litt hår. Tenkte jeg, vet du hva? Det blåser bare noen mener. Jeg kjører på. Og jeg synes frisøren min så flink til å få det til å se natural ut. Ja, samme det. Så noe av det jeg gjør mest faktisk I arbeidshverdagen, det jo å sitte og snakke med og ja, gi råd til kunder I sterkere, mest egentlig fordi de følger programmet litt sånn på egen hånd, men også følger opp medlemmer I trent da. Så det sånn hvis folk sånn forsinket til avtale med meg eller noe sånt, så jeg bare sånn, det går helt bra, ikke dårlig tid! Fordi jeg kan alltid jobbe med hva som helst. Jeg spurte jo også dere hva dere tenkte om et samarbeid med My Revolution og kosttilskudd og sånn. Jeg har ikke fått vært hos legen og testet og sett hva jeg trenger, men noe jeg uansett bruker, det jo proteinpulver og kreatin, ikke minst. Det kommer liksom stadig flere helsefordeler ved kreatin utover, bare sånn at man blir sterk på trening, så det noe jeg virkelig føler at vi kan nå si med sikkerhet, at i hvert fall hvis man trener da, så bør man ta kreatin, men egentlig for alle da. D-vitamin vet vi at det bra, fiskolje, alle disse tingene tar jeg jo. Men så kommer det også inn mange gode innspill om at alle trenger ikke kosttilskudd, og det gjør de ikke heller. Jeg vil ikke være med å liksom fremme et unødvendig tilbud, samtidig så vet vi at mange av de som I min gruppe, de vil ha mange av de samme tingene som jeg bruker og som de trenger. Og da vil jeg gjerne kunne tilby en rabattkode ettersom jeg jobber litt med de. Så ja, vi får se hva det blir. Det blir ikke noe sånn rent svært ambassadørskap, men litt rabattkode blir det. Jeg testet jo alle produktene dem, sånn som dere så I den videoen. Og jeg må si at det good stuff. Legg på en liten skrift med reklame her, fordi det var jo sponset av produkter jeg fikk. Nå skal jeg drikke kaffen min. Koffeinfri med litt melk oppi. Kanskje jeg får tid til å spise den også. En KS bar. Og så setter vi I gang med podding. Ja. Men først, svare litt kunder. Vi sier det Da vi ferdig med, da vi ferdig med å spille inn. Jeg får spise Quest-barnen min, men Silje prøver å sende over fil da. Sender episoden til klipperen vår. Nå skal jeg snart hjemover. I morgen så begynner vi nemlig å male stua.
Ja, det har jeg sagt til dere da, men vi skal male hele stua beige. Og jeg skal dere det? Eller hele huset, egentlig. Ja, for der det ganske sånn mørkt nå, det ikke det? Jo, veldig mørkt. Hvordan tror du det hadde påvirket deg å ha det så mørkt hjemme hos deg? Jeg liker nok litt lysere farger, ja. Jeg snakket med hun til Gjørdama mi om det går, og hun var sånn... Man kan bli deprimert av det. Åh, jeg så på seg. Veldig enkelt forklart da, men tror man ja, har godt av litt color. Ja, det tror jeg også, 100%. Ja. Så jeg skal hjem og finne Simen, og så skal vi preppe litt det, rett og slett. Så da det hjemme igjen til Drammen. Tenk, jeg tok toget helt inn hit for å få det. Ja. Det var egentlig det jeg gjør hvert årsdag, men ja. Ha det, Silje. Ha det godt. Veldig busy her nå, men nå fant jeg. Dag blir det glatt sushi før vi går i gang. Number one fan, yes, I applaud. Got me think about inside the walls. Words cut deep, it's like a sword. Making me better, you hotter than pepper, You with a big stepper who chasing a cheddar, All of these women, they not on your level, You like a mix of business and pleasure, You a move, body giving scene of views. I'm just saying I'm a mule. But you ain't even flexing. Da begynner det å ligne noe her. Det var ikke så veldig svær jobb, men det var fint. Eller Mini var borte og ble hentet av farmoren sin, sånn at vi fikk ordnet dette her i ro og mak. For de som ikke har fått med seg, jeg skal pusse opp litt hjemme. Vi skal male. Ja, masse greier. Så det blir spennende å vise dere. Jeg tror ikke dere kommer til å få se noe mer nå før det ferdig, påhåpentligvis. Men det tar liksom dritlang tid da. Men jeg håper liksom at vi kan være effektive, sånn at det er ja, relativt kjapt ferdig. Det bare litt sånn overflate ting for å ja, gjøre litt mer til fort. Vi snakket vel om i begynnelsen av vloggen, gjorde ikke det? Det har vært en lang dag, White. Du har vært på fart hele dag. Det har vært hyggelig å ha deg med. En fin dag fylt med mye kos og gøy. Altså, jeg har så dillet på sånn bastu, jeg elsker det. Så nå skal... I kulen, sikkert tidlig i kvelden. Simen har hentet Sylvester. Han kommer til å bli helt sjokka. Forresten. Oi. Jeg skal teste nå en ny pulsklokke. Nå har jeg jo testet Garmin S7 en stund. Synes den veldig god. Ja, mye tyder på at de beregningene den gir er ganske nøyaktige. Sånn som i dag, når vi intervjuet han som har skrevet denne boka om puls og sånn, om HRV, så sa han at noe av det mest krevende han kunne finne på, det var sånn isbading og bastu om hverandre, og da var han low på battery i flere dager. Det er ikke tilfellet for meg. Det blir merket som stress, liksom, men det er ikke sånn. Hvis jeg skulle hatt trening i dag, så hadde jeg gjennomført det uansett, liksom. Men det er jo givende å følge med på litt sånn HRV og ja, bruke den lille info man får av klokka som et lite ekstra verktøy. Jeg vet ikke, dere. Det blir liksom enda en dukke litt som man følger med på da. Men nå skal jeg teste den litt jordete modellen til Polar. Polar har veldig mange ulike modeller da. Vi skal nemlig sponse treningspodden en periode, der vi skal snakke litt om løp og pulssoner og sånn. Og i den anledning så skal jeg og Silje teste hver på klokke. Og jeg ville ha det som var tilsvarende ish Garmin S7. Så det da Polar Grit X Pro. Den nok ganske mye mer rutta enn hva jeg behøver, men sånn er det når du litt opptatt av dette HRV-greiene og greiene og greiene. Kul! Sånn ser den ut. Ikke helt ulik fra den jeg har, så det ikke der liksom, majoriteten i testingen kommer til å ligge. Men det blir spennende, så stay tuned. Garmin S7. Bra, ok klokke, men jeg var også veldig fornøyd med Apple Watch til mitt bruk. Jeg bruker bare til å ta tida på styrke. Sett og sånne ting. Har satt pris på alle målingene rundt restitusjon og sånne ting. Synes det moro å følge med på. Så for deg som liker å nørde litt rundt egen helsetilstand, så den fin å ha. Det en dyr investering, men jeg tror den holder sjukt lenge. Apple Watch jeg også fortsatt veldig fornøyd med. Jeg husker ikke hva de appene het, som gjør at du kan måle HRV litt mer aktivt. Men hvis du søker på Apple Watch HRV, app, så kommer det opp mange forslag. På tide å avslutte denne videoen her. Sorry for dette kaoset vi rundet av med, men search is life.
Husk å like videoen, og hvis du støtter, eller hvis du abonnerer på kanalen min, så støtter du meg veldig, veldig mye. Så please, hvis du ser på, gjør det. Det hadde jeg satt så veldig stor pris på. Ok, takk for nå, og så ses vi snart. Ha det!